President, jeg vil begynne med å takke komiteen for godt og konstruktivt arbeid med dette forslaget, som jo ble fremmet i mai, lenge før både Hamas terrorangrep mot Israel og Israels angrep på Gaza. Men det er nok så åpenbart at debatten i dag allikevel kommer til å handle om katastrofen på bakken i Gaza nå. Det er et stort engasjement rundt dette blant partiene på Stortinget og i hele det norske samfunnet, og det er jeg veldig glad for å se. Det er ingen som kan være uberørte av det som skjer nå. 7. oktober utførte Hamas et terrorangrep uten sidestykke, hvor uskyldige mennesker ble drept på grufullt vis i sine egne hjem. Det var det dødeligste angrepet mot jøder siden Holocaust. Israel har nå satt i gang en storstilt invasjon av Gaza med mål om å ødelegge Hamas og frigjøre de over 220 gislene som holdes der. Men vi er også vitner til helt enorme menneskelige lidelser på Gazastripa. Bildene vi ser av livløse barnekropper og desperate foreldre brenner seg fast i bevisstheten vår. Og vi hører grufulle historier fra sykehuset fra Al-Shifa-sykehuset nå. For når sykehus settes ut av spill, så har sivile knapt en sjanse. Nær halvparten av sykehusene på Gaza er nå ute av drift. Vi har lenge krevd en reell og umiddelbar humanitær pause i angrepene, og den må iverksettes nå. Det er en tragedie at så mange sivile drepes, og angrep mot sykehus er ikke en akseptabel handling, og det er brudd på folkeretten. President, det er en tragedie å se at så mange mennesker nå blir drept, og cirka halvparten av dem er barn. Det er ingen trygge steder på Gaza, og det er ingen steder å flykte til. President, dette må ta slutt. Verdenssamfunnet må sette alle krefter inn på å stanse den humanitære krisen. Det er all grunn til å være tydelig. Hamas har med sitt terrorangrep gjort det klart for alle at de er villige til å bruke rent terror for å oppnå målene sine. Og Hamas må umiddelbart og uten vilkår slippe de over 220 gislene fri og avslutte rakettangrepene mot Israel. Og som flere har vært inne på, Israel har en klar rett til å forsvare seg. Men jeg vil gjenta Høyres tydelige budskap på dette. Det er regler for hva man kan gjøre når man forsvarer seg. Disse reglene bryter Israel nå. Omfanget av blokaden på Gaza, som hindrer humanitær hjelp å komme fram, er også et brudd på folkeretten. At sivile ikke får tilgang til mat, vann, strøm og medisiner er helt uakseptabelt. Både Israel og Hamas har en klar plikt til å beskytte sivile, skille mellom sivile og militære og opptre forholdsmessig. Krigens regler brytes på begge sider. Israel må følge krigens regler, og disse reglene gjelder selv om Hamas bruker sivile som skjold. Jeg er også dypt bekymret, president, for at krigen vil eskalere og spre seg. Og trolig vil bakkeinvasjonen gjøre at denne situasjonen blir betydelig verre frem til den eventuelt stabiliserer seg. Vi har også rundt 250 norske borgere på Gaza, og halvparten av dem er barn. For dem er også situasjonen dramatisk. President, konflikten mellom Israel og Palestina er helt spesiell. Det er få andre konflikter som har hatt samme varighet og fått samme internasjonale oppmerksomhet. Og det var på et tidspunkt håp etter Oslo-avtalene, men begge sider har på ulike måter undergravd det man kom fram til for 30 år siden. Israels metode har vært bruk av folkerettsstridige bosettinger og blokader som hindrer folk og varer å komme ut og inn av de palestinske områdene. Og Israel har også brukt dødelig militærmakt og vilkårlig avstraffelse av uskyldige palestinere. Det er ikke virkemidler som er demokratier verdig. Og blant enkelte palestinske grupperinger er det blitt brukt voldelige virkemidler som terrorbombing og rakettskyting både mot Israel og andre mål i Vesten. Og la meg også være tydelig, president, på at Hamas ikke representerer det palestinske folk. Hamas er en terrororganisasjon. Og den palestinske selvstyremyndigheten som kontrollerer Vestbredden er ikke Hamas. President, det har dessverre ikke vært mulig å finne permanente løsninger på de mest krevende spørsmålene i konflikten. Og tida tillater ikke at vi går inn på disse her, men jeg mener, og Høyre mener, at selv om det nå ser mørkt og krevende ut, så er tostatsløsningen likevel den eneste farbare veien for en varig fredsløsning. Og Høyre støtter prinsippet om anerkjennelse av en palestinsk stat. Det kan gjøres én gang, og vi er klare til å gjøre det når det kan bidra mest og best mulig til en politisk løsning på konflikten. Og det betyr at Høyre også støtter det løse forslaget som Arbeiderpartiet nettopp tok opp.